Ahí, Pablo, venga ahí. Bra jobba, Leon! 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 Helt vekk fra ballen, og de andre... Så kommer du inn bakfra! Gå! Finnmann! Leon, hold deg her oppe, du! Max! Syv sekunder på klokka, gutter! Leon, bare vekk, motsatt side. Fy faen! Bare vær på motsatt side av ballen, og så går du inn på returene. En stopp nå, gutter! Bra! Vær der! Leon! Time up.